Hei, og velkommen til andre del av OSTEPERLER sitt indie-ostekurs. I dag skal vi snakke om Chèvre. Det en fantastisk ost som best om våren. Da melka flott og fin, og det ligger litt I naturen vår at det skal være syrlig og friskt. Og det det som kjennetegner de fleste Chèvre I alle fall. Har tatt med meg to forskjellige. En norsk som her, som kubbeost fra Ruslotten oppe I Hol I Hallingdal. Og så har jeg tatt med tre forskjellige av den samme osten. Den franske fra Loire, heter Crottet de Chavignol og kommer fra Sancerre-området. Og når jeg har tatt med tre, så det bare for å vise hvordan disse skorpene kan utvikle seg litt forskjellig fra å ha litt sånn fin av sånn muggsopp eller melkesopp mest og så litt mindre og så nesten helt borte på den her. Og så skulle han tro at de var litt sånn forskjellige alder og den ene var fersk og den andre var vesentlig hardere. Men det ikke de. Det ganske like I smak. Så hva så gjør denne forskjellen? Det vet ikke jeg helt. Chèvre jo en ost som I stor grad blir syrnet. Enkelte vil si at de laktiske, det et litt sånn underlig begrep, for laktisk betyr jo at det av melk, og all ost av melk. Men de har en mye lengre syrningsperiode enn andre oster. Men så får de gjerne bitt liten grann løype helt på slutten for å koagulere melka. Og så det jo en eller annen grej med Chèvre at man tenker den kommer fra Loire. Og hvorfor kommer Chèvre fra Loire? Det kan man jo undre seg litt over, men de som først lagde disse Chèvre-ostene, det var araberne og eller maurerne da, som det var ikke det de sånn sett hette, men det det vi har mest på en måte minne om, spesielt I Spania, og det trolig at det var de samme som sånn sett kom nordover, og de kom opp I Frankrike, og de stoppet I Loire-dalen, kom ikke lenger. Derfor så ikke det så mye Chèvre nord for Loire, men det ganske mye sør for, både I Burgund og I Provence og hele slett og vestover langs med Pyreneene, det masse forskjellige Chèvre. Og så trakk de jo seg tilbake, det vil si de var jagd, og da etterlot de både geite og alt utstyr, så dermed så overtok de lokale og fortsatte produksjonen. Og det vel grunnen til at vi har så mye Chèvre, spesielt I Loire-området. Men kommer du over Chèvre fra andre plasser, så gjør det. Og så har vi begynt å få veldig god Chèvre I Norge. Vi har jo hatt geitehold I dette landet her I mange ti år. I mange generasjoner, så det bare naturlig at vi skal gjøre det, men vi har liksom tidligere aldri lagt den type geitost, men faste geitost. Det har kanskje litt med seterkulturen og at ostene trengte å være holdbare. Og det her jo veldig ferske oster sånn sett. Dine fra Ruslotten nå cirka en måned gammel, og det vil jeg tro at de her også ja. Fantastiske, flotte og friske som passer til ei hvitvin, gjerne på Sauvignon Blanc, tror jeg. Og den kom jo ofte fra Loire da, Sancerre, det her kom jo Crottet de Chavignol jo litt vest I Sancerre. Noen vinproduksjon oppe I Hallingdal har de ikke, så vidt jeg vet, men den fungerer veldig godt til den samme vinen, den der. Så vi kan jo smake litt. Smaker fantastisk godt. Fin, syrlig melkesmak. Det så frisk og flott. Hvis du synes den blir litt syrlig, så kan du putte på bitteliten grann honning, rennende honning, akasiehonning. Det vil gjøre underverker. Få en litt sødme mot det syrlige. Og så har vi disse franske her da.
Jag har kuttat upp den där lite extra. Den här är mycket mer eller mycket fastare, lite mer smuldret, och det är typiskt för en fransk chèvre. Blir väldigt fin och krämigt när det kommer i mun. Men helt annan dominerande smak. Den är nog lite äldre. Här är det smörtona som faktiskt sker igenom. Så kanske att en chardonnay hade passat väldigt gott till akkurat dessa ostarna. Nydlig. Sitter länge. Lite skarpare. Kan vi nog se om den här eventuellt smakar lika ens. Faktiskt lite mildare i smaken än den. Så den är forskjellig i skorpa. Den har ikke noen innvirkning på akkurat det. Begge disse ostene er laget av rå geitmelk. Og håndverksoster alle sammen. Den her har opprinnelsesbeskyttelse. Det har ikke den norske. Det er ikke vanlig med norske oster. Har det norske produkt generelt. Så passer fantastisk fint på et ostebord som på en måte startosten. Egner seg godt til å varme, putte på grillen, nydelig i salata. Da hadde nok jeg valgt de franske fordi at de er litt mer smuldrette og sånn sett lettere å putte opp i en salat. Litt grønt, litt valnøtte, litt ost, en eller annen dressing, det kan du nå velge selv. Vil gjøre seg fantastisk som en liten mellomrett, eller en forrett, eller hva du vil. Chèvre-ostene er fantastiske, og de er så lyse og lette, og lett å like. Så det er en av mine favoritter, det må jeg si, liksom sånn. Og spesielt på våren og tidlig sommer, da er vi litt lette til sinns, så vi ser fremover og gleder oss til sommeren.